Da har jeg tatt turen til Fossegarden campus. Jeg har med meg Sogndal-trener Tore André Flo. Og hvordan har den første veka vært som trener etter oppstarten? Ja, det har vært en innholdsrik første veke. Vi har fått gjort mye trening. Vi har ikke alltid fått det underlaget vi hadde tenkt vi skulle ha. Vi har både vært inn i parkeringshus og oppe på kvålet og i hallen og ute på Fosshagene. Men jeg er veldig fornøyd med gutta. De har lagt ned en skikkelig innsats, og vi har fått trent godt og kommet skikkelig i gang. Nå på lørdag, da skulle det være første kamp mot Førde. Og hvordan er det å ikke få den kampen? Nei, vi skulle gjerne hatt den kampen, men nå har vi nå aldri levd med korona i god stund, og vi må innrette oss etter alle regler og alt sånt som er. Så finner vi ut av det. Nå har vi spilt en litt sånn intern kamp her i Sogndal og fått bra gjennomkjøring der. Dette her gjelder jo ikke bare oss. Alle må innstille seg på litt forandring underveis her. Så når vi alle gjør en innsats, så forhåpentligvis kan ting gå tilbake til det normale etter hvert. Hvor viktig er det i oppkjøringen å få spille 11 mot 11? Ja, det er helt klart å få litt kamptrening i beina, at det er viktig. Akkurat nå i starten så følte jeg kanskje det mest viktige var kanskje for meg og støtteapparatet rundt. Så vi ser litt hvordan spillerne ligger an, hvordan de spiller i lag og hva vi må jobbe med fremover. Så sånne ting var veldig viktig for oss å se og få et litt bilde av spillerne og sånn at vi kan legge opp et skikkelig treningsprogram videre. Hva er det nå som blir den første offisielle treningskampen? Nå skal vi ha Hødd, så blir det først, ikke nå til helga, men neste helg. Så får vi noen bra kamper mot deg. Nå har jo Daniel Eid reist til Sverige og IFK Norrköping. Har de noen erstatter i kikkerten? Ja, nå er vi ganske nær til å signere en islandsk høyreback. Så det skal skje nå omtrent i dette øyeblikk. Så helt jeg får det bekreftet, så kan vi kanskje vente med navnet til det har blitt bekreftet ifra Sogndals side. Men vi har studert ganske godt der og føler at vi har funnet en som kan komme inn og gjøre en god jobb der. Hvilken type spiller er det dette er? Han er en god, solid høyreback. Ganske sånn tøff i duellene, litt sånn som vi trenger der. Så kan han også være et bra offensivt våpen med at han har gode innlegg og liker å komme seg fremover på banen. Men hvordan er denne tiden nå i januar? Spillere forsvinner og spillere kommer. Sier de mest her i landet eller sier de også i utlandet? Ja, så vi kikker litt fra flere hold. Vi er etter spillere. Vi har fått ganske... Det er flere spillere som har gått ut, som du kanskje skjønner, mye flere enn hva det har kommet inn. Og det var vel planen litt sånn som vi hadde lagt den. Så skal vi bruke litt tid på å finne de spillere som vi trenger. Det er ikke noe vits å forhaste seg i den prosessen. Det er mye bedre at vi klarer å være sikre på at de som kommer inn kan komme inn og gjøre en god jobb, og det skal vi klare. Nå var jo du i din aktive karriere innom Brann og Bergen, og hvordan blir det å møte din gamle klubb til Vestlandsoppgjør i år? Ja, jeg vet at når Sogndal møter Brann, så blir alle litt mer gira på den kampen. Det blir veldig mye prat om den kampen, sånn sett. Men for meg, sånn som det er akkurat nå, så er nok det bare en av mange kamper. Vi skal jo spille noen kamper før vi møter deg, så jeg liker at det blir at folk gleder seg til kampen der. Men jeg har også lyst til at vi alle skal glede oss til alle kamperne. Hvordan var tiden din i Brann?
Jeg hadde en veldig god periode i Brann. Vi gjorde det veldig godt som lag også, og kjempet i toppen av tabellen i de årene jeg var der. Så det er jo en flott klubb selvfølgelig. Men da gleder vi oss både til treningskamper og ikke minst seriestarten i Obos-ligaen 2022. Og jeg takker for praten, Tore André Flo. Takk skal du ha.